Tavlov kom til Modum i september 1883 og ble her til begynnelsen av desember. Han var da nylig separert fra Ingeborg Gad, som han hadde to barn med. Til Bjørnstjerne Bjørnson skrev han fra Modum at oppholdet var som om en demning gikk løs. Alt lykkedes for meg. Resultatet av besøket var en rekke bilder til høstutstillingen som skulle holdes i handelsstandens lokaler i Kristiania. Han hadde selv vært aktiv i å få etablert en egen kunstnerutstilling som alternativ til den mer konservative kunstforeningen. På høstutstillingen 1883 holdt Tavlov en tale til alle de fremmøtte, der han med god samvittighet tør si at ønsket om å heve en kunstnerisk sans her hjemme har vært det eneste motiv for en slik utstilling. Hans egne verker på utstillingen omfattet det kjente Haugfossen, som Nasjonalgalleriet kjøpte, mens hans motiv fra Simoa først ble malt ferdig nærmere jul det året. I tillegg viste han pasteller med Modum-motiver. For realistene var målet å male hva man så, akkurat slik man så det. Mellom de gamle bindingsverksbygningene til Blåfa-verket fant han motivet. Han har varmen fra smien i ryggen når han tar motivet med konen som ror over til plassen Pissarud.